Vi skal nå se på en øvingsoppgave for gjenging av sorte smijernsrør. Slike rør er vanlig å bruke på sprinkleranlegg. Her er den tegningen vi skal jobbe etter. Og når vi ser på det første målet her nå, så skal det være 500 mm fra senter av det røret der til senter av det røret der. Vi kan ikke kappe det røret her på 500 mm. Da vil sentermålet bli feil. Vi må se hvor mye denne albuen her bygger. Og da ser vi inn her at gjengene de går ca. 15 mm inni. Og hvis jeg måler totalt fra enden her til senter av den her, så er det 35 mm. Det vil si at vi må trekke fra 20 mm på hver side av røret for å få det rette sentermålet vi skal ha til slutt. Altså 500 minus 440, som blir 460 mm. Da skal vi kappe det røret her på 460 mm. Det gjør vi i den båndsaga her. Da har vi kappet røret i riktig lengde, og da skal vi lage en gjenge på enden av røret. Og det skal vi bruke den elektriske gjengemaskinen her til. Da spenner vi først fast røret i tjoksen. Så bruker vi denne gradavskjæreren til å ta de innvendige gradene, for det vil vi ikke ha inni røret. Nå er vi klart å lage gjengen, og da setter vi ned denne gjengebakken. Vi spenner den sånn. Det er løsnet ut, og nå har vi fått laget gjenge på røra. Gjengen blir ca. 16 mm lang, og det er en automatisk utløserarm på gjengemaskinen som bestemmer lengden på gjengen. Hvis jeg skrur sammen det her nå, da vil det ikke bli tett. Derfor så må vi hampe gjengene. Og når vi hamper, så starter vi bakerst og har hampen med klokka. Fyller gjengene med klokka. Sånn, overlappet der. Og hampe fremover. Så impregnerer vi den med gjengepasta. Vi impregnerer hampen for å beskytte den. Da har vi klart å skru på albuen. Vi har hampet røret. Og en av grunnene til at vi har hatt på hampen med klokka, det var at når vi skrur innover nå, så vil rørdelen, altså albuen, gå samme veien som hampen har hatt på. Da har vi gjenga på albuen på den siden, og da er vi klar til å gjenge på albuen på andre siden. Etter hvert som vi skrur innover nå, så må vi begynne å kontrollere at målet vi skulle ha vært riktig. Men først så bør vi skru en 2-3 omdreninger før vi sjekker det, så vi er sikre på at rørdelen sitter ordentlig og sånn at de igjen blir tett. Kanskje hvis jeg sikter her nå. Der ser de omtrent likadan ut. Så måler vi. Nå er det 50,8, så vi må skru noen runder til på begge sidene. Nå er det 50,4 når vi måler fra senter til senter. Da er vi nesten i mål. Grunnen til at jeg snur den her nå, er for at da står jeg og får hjelp av kroppsvekta når jeg skrur. Det er igjen 500 mm. Fra senter til senter. Når jeg skrur sammen her nå, så skrur jeg
tar jeg her, og så vil jeg gå etter både der og inni der. Så gjengen vil jamt gå innover da. Nå skal vi ta et kontrollmål og se hvor langt vi har kommet. Og den her skal være 250 mm. Senter, senter. Det er nå. Da tar vi den andre siden. Der er den 250 mm. Da har vi skutt på T-røret. Og nå har vi gjenga innpå og ser at vi har fått 250 mm senter, senter der også. For å få skrudd sammen hele rammen nå, så klarer vi det ikke uten at vi har en tippinjon, som det her kalles da. De fleste gjengene hampes for å bli tett, men den ene delen på tippinjonen, den har konisk tetting, det vil si at den tetter mot den når vi strammer til med den mutteren her. Nå kan det være greit å holde igjen med en tang på den andre delen, så det ikke begynner å gå rundt det. Da har vi klart å sette på den siste biten på gjengramma. Og for å få til det, så må vi dra den her litt ut til siden. Så trekker vi inn til og ser om den ble nok, og det der skjer, ja, kanskje litt til. Da er vi klart å sende sammen, og da har vi den ut sånn, og der. Så tar vi den sammen, sånn. Så setter vi til slutt på den mutteren, som skal gjøre den koniske tettinga på denne tippunionen. Når vi skal ut til en sånn tippunion, så må vi alltid ha to rørtenger. En til å skru med, og en til å holde igjen med. Da skal vi gå over og sjekke om ramma er parallell. Hvis jeg sikter her nå, så ser jeg at den er bittelitt ut av kurs. Så da skal vi rette det. Ja, nå ser den bra ut. Da har vi klart å koble på vanntrykket på denne trekvartoms gjengen. Og ansatsnippen, som det kalles. Skal vi prøve? Der! Den ble godkjent.